Ihr Moheit Englisch ist und ihr Furt, et Gott, Search is. Mine damer og herrer, druer og neper, det en ære å presentere kveldens artister, som dessverre gir sin siste konsert. For oss I kveld, så gleder over siste opptreden av den fabelaktige sangsensasjonen, The VeggieTales. De kaller deg vanskelig og ikke mottagelig for godhet og vennlighet. Det en gal virkelighet, og jeg kan gjøre mitt med godheten jeg. Adieu.